faktisk den skide energidagen, og for dere som kom for deg fra tidligere, da vet dere at vi sjekker ut på min samles plass, at det var masse aktivitet, og vi må jo selvfølgelig ha energi ut av høsten når vi kommer. Og jeg regner med at alle dere som er i fleste av dere er jo trøndere, og dere selvfølgelig da har trønder energi inn i stikkontaktene av dere, for det er jo det som er mest naturlig å ha når vi bor her. Og skal dere også vite det, at trønder energi, det eies altså av 24 kommuner, altså alt overskudd som trønder energi får. Det går tilbake til dere, så skulle det være at du tar deg og slutter mye strøm, så vet du det. Det som er overskuddet, det kommer tilbake til deg. Så Trøndelag Energi det du skal ha i stikkontakten din, det kan ikke være noe tvil om det. Og så er det også sånn at det finnes noe som heter Trønder Energi-sangen. Og den virkelig skal gi oss litt lys og varme